Takk, president, og takk til interpellanten for å ha satt på dagsorden en spennende debatt. Det er riktig, som flere har vært inne på, at det er en debatt som henger sammen med den øvrige debatten om å verdsette yrkesfagene langt større enn vi gjør, og i hvert fall også passe på at vi blant oss på Stortinget har større oppmerksomhet på yrkesfagene, og ikke bare snakker om den høyere akademiske utdanningen. Interpellanten endte opp i et spørsmål om hva vi kan gjøre, og jeg er ikke sikker på om jeg har fanget opp så veldig mange konkrete svar på hva vi kan gjøre. Og det er vel fordi at det er et sammensatt bilde. De vi vil hjelpe er også sammensatt, for det er en sammensatt gruppe. Det er utfordrende å få folk til å velge utdanning til et yrke som de kanskje vet at det er lang tid før de skal utøve. Og de vet at de må gjøre noe annet frem til de skal utøve det. Det er vanskelig å finne de gode kombinasjonene for hvilket tilleggsyrke eller alternativt yrke de skal drive med. Men heldigvis så har det vært en stor vekst i beslektede yrker i forhold til landbruket og primærnæringene. Jeg tror det helt avgjørende er kunnskap, som flere har vært inne. Når vi får kunnskap om et område, da får vi interesse, da får vi engasjement, og da skjer det videre utvikling. President, jeg er så heldig å ha vært ordfører i en aktiv landbrukskommune på Sørlandet, nemlig Grimstad, der vi har opplevd nettopp det at det å ha et kunnskap- og kompetansemiljø har gjort at det vokser i landbruket, at de er innovative og finner nye løsninger, og at de unge velger utdanning for å overta. Og ikke bare velger de utdanning for å overta, men når de overtar, så er det stadig utvikling av nye måter å utnytte arealene sine på, utnytte driften på, og det er fantastisk gøy å se. I vårt område springer nok mye av dette ut av det vi fortsatt kaller for forsøksgården, der det altså er et kompetansemiljø som hele tiden har drevet med utvikling, som har fortsatt å drive med utvikling, som på bakgrunn av høy kompetanse ikke bare utvikler for eksempel gress og gressproduksjon til landbruket, men nå er en av de store på golfgress. Altså, det er mange beslektede områder som kommer ut av sånne kunnskapsmiljøer, og som både gir synergier til landbruket og utviklingen der, men også til andre områder. President, jeg tror vi må være åpen for i utdanningen å se på nye muligheter. Vi vet jo at det er folk som vil starte nye linjetilbud, og som vil ta dette inn i sine planer, men som ikke har fått godkjenning av det. Der er flere videregående skoler som har villet starte nye tilbud som skal legge til rette for alternativ bruk eller tilleggsbruk til landbrukseiendommer, og som så langt ikke har fått støtte for det. Så la jeg merke til at interpellanten nevnte moduler som kunne være tilleggs- eller påbygging for å kunne gå inn i landbruket, kanskje etter å ha hatt et annet yrke, eller for å ta tilleggsutdanning. Kanskje kan det også være spennende å tenke moduler andre veien, at hvis en tar en landbruksutdanning, så kunne det være moduler som en kunne bygge på for å ha et tilleggsyrke som en enten kunne drive med inntil en skal gå inn i landbruket, eller ved siden av landbruket. Forskningsmiljøer, fleksible løsninger, være veldig villig til å prøve nye utdanningstilbud som kan stimulere, som kan gi interesse for å velge landbruksutdanningene, det må være gode løsninger å se på.